vi ta den bare igjen, Jan? Jan sitter to ganger på do. Ja, og vi har åpen dør. Grunnen til det er jo det at vi får frisk luft når man bæsjer, og man får sett hva de andre gjør på sin egen tur ned, så ønsker jeg å observere. Så kommer vi med tilbakemeldinger på det jeg har sett da. Forferdelig bæsjelukte. Ja. Vi tar ned på andre siden først. Ja. Alt i orden. Vi måtte bare gi noen ordrer. Men i fjor så sa jeg det at det er veldig bæsjelukt her inne. Ja. Og da sa du, men det er ikke meg. Det er ikke meg. Det er ikke jeg som har bæsjet. Jeg sitter bare her og kjenner på lukten til andre. Ja. Ja. Skal vi se på utsikten? Det er fin utsikt. Du har fra doen. Da har vi kommet frem til en demning. Og vi er så heldige at vi har fått det militære grensevakten her oppe til å kjøre oss ned forbi denne demningen. For vi, egentlig så må vi gå 1 kilometer. Det er veldig tungt når man skal bære alt dette her. Så da er det fint at vi kan bli kjørt ned på en henger. De skulle gjøre dette mot en pakke med sigaretter. Har du blemmer? Ja. Har du padlet mye i dag? Ja, ganske mye. Padlet i motvind med fregatten. Ganske slitsomt. Så det var veldig tungt. Det går an. Nå kommer de. Ja, det er noe min. Er det henger her? Jon Henning Jonsen. Cirka 400 mil. Oppe fra Grensefoss. Helt oppe. Der så russer grensen. Ja, opp med treningsreiser der. Ja, de har ikke padlet der, men jeg vet ikke hva det er helt oppe der. Oppe med campingen. Ja, det er hele veien ut der. Vaken til militæret. Det er 01 Jonsen. Skal du nummer en Larsen? 44 Jonsen, det er personen. Skulle ikke vi egentlig på padletur i? Jo, nå ordnet det seg slik at forsvaret kjører oss den kilometer vi skulle bære kanonene. Jeg sa trent hele vinteren at vi skulle bære kanonene. Ja, vi har jo... Har du løpt med bildekket for meg? Det hadde vært langt å gå. Ja, det var langt. Vi er veldig takknemlige, da kan vi slå leir tidligere og ha overskudd i morgen, så kan vi ha en etappe på 3 mil. Paddling. Da har vi kommet oss nedstrøms. Her ligger demningen, og vi har paddlet det lille stykket bort her. Her er det et stryk, og her har det vaket masse stor ørret. Dessverre er det ingen som har bitt. Jeg har bare fått en liten knøttliten ørret. Så har vi slått leir her oppe med en av grensestolpene. Det er grensestolpe nummer 125. Og vi ligger helt inntil grensen til Russland, som vi ser i bakgrunnen her. Det er Russland, alt det som går her, helt inn dit, det er Russland. Månen er blitt russisk. Jeg vil bare si til Camilla grunnen til at du ikke ringer eller sender deg i kveld. Det er fordi at her står det Beeline, så jeg tror det er et russisk telefonselskap. Og hvis du ringer på deg, så jeg tror det blir veldig dyrt. Vi må jo sende godnatt, men vi må se fra en annen telefon, hvis det ikke de har.
Norge, de har blitt anbefalt oss ikke brukt det som forrøsensk. Siste dag. Vi hentes i morgen klokken 9. På ta flyet. Og sånn har turen vært. Turen har gått veldig fort. Jeg synes det har gått veldig fort. Jeg kunne godt vært en uke til. Ja, det mener jeg. Men samtidig så savner jeg veldig mye med ungene mine og min kone. Det er veldig deilig å komme hjem i morgen også. Jeg er en naturmann og elsker å bo i naturen. Men jeg er nok mer enn familiefar. Jeg har liksom vært litt mye vekk fra familien min, og det har litt lagt litt bak i bakhodet på turen. Men jeg har koset meg veldig. Vi har vært utrolig heldige med været. Vi har vært utrolig heldige med ingen ulykker, ingen nesten ulykker. Alt har gått helt perfekt. Og trekker du litt inn? Ja, det eneste som jeg kan litt misfornøyd med, det er at jeg har ikke slått noen rekorder på mitt eget fiske. Du har fått par abbor. Jeg har fått par abbor, aldri fått før. Det kan være en liten pasta på såret. Jeg har ikke fått ørret over kilo. Jeg har ikke fått gjedde over 2 kilo. Jeg har fått rundt 2 kilo på gjedde. Det er det eneste som jeg er litt misfornøyd med. Men det er også fantastisk tur, og jeg tror turen vil bli enda bedre. Da har noen uker for godt å sette seg inn. Masse humor, masse gode venner. Jeg gir turen en ternekast 5. Hadde jeg fått ørret over 2 kilo, hadde jeg fått en 6. Jeg gir en ternekast 5. Førstegutten er veldig fornøyd. Aldri fått harr før, aldri fått abba før som Torben. Hele turen har gått uten at jeg fikk harr før i dag, og da smelte det til på over kiloet. Det første og andre var vel på rundt kiloet, så det er jeg veldig fornøyd med. Jeg har ikke hatt noe forhold til fisken harr. Hadde en lærer sett Martin harr en gang. Men det er en ettertraktig sportfisk harren, og er en tøff stilefisk. Den biter på, tung fisk, artig, men det er ikke den kampen som en ørre tar. Så, men jeg var så heldig å få en øre på 800 gram, som ga sin største kampen jeg har sett en øre til fra seg. Så det var gøy. Så jeg gir turen terningkast 5,5. For 6-eren, da måtte det vært øre på over 2 kilo, for min del. Også. Er du fornøyd med turen, Frank? Ja, særdeles. Vi har hatt en fin tur, og nok mat har vi hatt, og sovet godt, og øl har vi hatt, og det har vært veldig litt. Jeg gir turen ternekast 5. Man hadde fått en 6 hvis vi hadde sett bjørn. Det har ikke vi sett. Det var et godt poeng. Ja, men veldig bra. Jeg er også enig med det, at bjørn hadde gjort den 6-eren veldig sterk. Er du fornøyd med turen, Arne? Ja, jeg sier det til søsteren min at jeg i prinsipp og i konklusjon er det med tørsforterende, som nå var Torbjørn. Alle støtter seg opp om Torbjørn. Ja. Torbjørn valgte å ordlegge seg veldig bra denne gangen. Hva var det han sa? Innledningsvis, eller? Hva synes du, Jon Henning, om Pasifikturen 2009? Helt usedvanlig flott vær. Om all forventning. Jeg skulle aldri trodde at det kunne være så varmt og godt her oppe i Norge.
så det var jo en innertier. Vi har ikke sett bjørn, men jeg har sett bjørn her i Pasvik før. Jeg vet ikke hvor mange ganger jeg har sagt i løpet av turen, men det trenger ikke vi ta opp nå. Men folk som har bodd her, som er 90 år gammel, som bor her, har aldri sett bjørn i vilt levende livet. Så du var veldig heldig den gangen. Veldig heldig, så det at vi ikke har sett det i dag, eller denne gangen. Det er jo nesten en selvfølgelig at det ikke blir sånn. Selvfølgelig. Fiske, jeg har fått abbor, det har jeg fått før, men jeg har fått harr. Det var en ny fisk for deg, harr? Det var en ny, helt ny fisk. Har du fått stor gjedde? Jeg har ikke fått gjedde. Ikke fått gjedde? Men jeg har fått ørret. Mm-hmm. Men den var veldig liten. Mm-hmm. Myggstykk har jeg fått også. Ja. Og, det var godt. Så, oppsummering, så vil jeg støtte opp om den femmeren. Du har fått litt kjegg også. Mm. Har jeg? Mm. Jeg vil støtte opp om den femmeren som allerede er gitt. Hva har det gjort terningkast 6 for deg i sånn... Mer ørret. Stor ørret. Over kilo. Vi har jo vært så heldige å se ørretter på, jeg vil anta, 2,5-3 kilo. Ja. Omtrent, kanskje 10-15 meter rett foran båten, hele fisken i luften. I luften. Det var jo en ny opplevelse for meg. I gledesrus, og så over i frustrasjon, for min del. Ja. Så vi har nå fått et enda mer elsk-hat-forhold til ørretten. Ja. Fordi at vi er veldig glad når vi får den, men når vi ikke får den, så hater vi den fisken, for den vil ikke bite. Mm. Men du nevnte en tennekast 5 du også. 5. Hvorfor det?